Hei sann, jeg Bror Sonny fra Seilmagasinet, og velkommen til Seiling for Dummies. En serie med korte snutter hvor vi skal lære deg det mest grunnleggende innenfor seiling. I denne episoden så skal vi gå gjennom denne båten og peke på de ulike tingene som gjør opp en båt. Vi står nå i en 26-fots Albin Cirrus, men du vil se at det du har her, har du på de fleste seilbåter. Så kan du seile en båt, så kan du seile de fleste. Vi står nå i kokpitten, og det herfra du kontrollerer båten. Og det jeg holder i her, det rorkulten. Rorkulten, den festet til roret, og det slik du styrer båten. Hvis vi går enda lenger bak, så ser vi her akterstaget. Og det en av de vaierne vi bruker for å holde riggen oppe. Hvis vi går litt lenger frem, så ser vi her, dette det vi kaller for bommen. Det den aluminiumstangen, eller karbon, som vannrett. Mens den som går loddrett, det kaller vi for masten. Og mellom bommen og masten så heiser vi et seil som vi kaller for storseil. Det det seilet vi ser her. Nå det dekket av bomtrekk, og det typisk fint å gjøre i havn, sånn at du beskytter seilet. Måten vi kontrollerer storseilet på, det ved hjelp av dette tauet. Dette det vi kaller for storseilskjøte. Og du vil finne at det finnes i hovedsak to forskjellige kategorier av tau ombord en båt. Du har skjøter, og du har fall. Fall de tauene vi bruker for å heise seilet opp og ned, og skjøter de tauene vi bruker for å kontrollere seilet inn og ut. En annen måte vi kan kontrollere seilene på ved hjelp av løyganger. En løygang i bunn og grunn bare en skinne. Og her ser vi at vi har en løygang til genoan, som festet i en vogn. Og til storseilet så har vi også en løygang. Dette åpner opp for mange trimmuligheter, men kan også være praktisk i havn. En annen måte vi kontrollerer seilene ved hjelp av vinsjer, og de kommer i hovedsak i to varianter. Du har standardvinsjer, som denne. Her må du ta fallet i dette tilfellet, tre den med klokka rundt vinsjen. Deretter tar du et vinsjhåndtak, den her, og så kan du heise seilet. Men med slike vinsjer så må du hele tiden dra tauet mens du vinsjer. Den andre varianten av vinsj, det selvskjøtende vinsjer, som vi ser her. Og disse har slike tagger på toppen, sånn at du kan feste tauet der, og da den låst. Så når du da fester vinsjhåndtaket ditt og begynner å sveive, så slipper du å holde her hele tiden. Så du har standardvinsjer og selvskjøtende vinsjer. Hvis vi går videre opp på dekk, så ser vi at nå vi i en litt mer utsatt stilling. Og heldigvis har vi noe som hjelper oss mot det. Det det vi ser her. Dette rekker. Og rekkene festet med rekkestøtter. Vi ser også at det jeg holder i min venstre hånd her. Dette disse vaierne som holder riggen oppe. Og de kaller vi for vant. Det vantet som festet litt lavere på masten, det kaller vi for et undervant. Og det lengste vantet som går på utsiden og helt til toppen av masten, det kaller vi for toppvant. Så vi går frem på fordekket. Så ser vi her vår genoa. I motsetning til storseilet, så dette seilet her på en rulle. Som betyr at hvis jeg drar i seilet nå, og slipper opp på dette tauet, så vil seilet rulle ut. Hvis jeg skal få seilet inn igjen, så drar jeg det tauet her, og seilet går inn igjen. Videre så ser vi det vi bruker for å feste trosser til å fortøye båten med. Kryssholt, det disse her. Og helt fremme så har vi et navigasjonshjelpemiddel, lanterner. Og nå vi fremme på bauen av båten.